Jeg heter Leon, og jeg er en bygutt. Men jeg bryr meg også om ting som skjer utenfor Bergen. I sommer fikk jeg være med på en båttur til noen øyer rundt Os og Tysnes, sør for Bergen. Det var utrolig vakkert. Det blå-blå vannet, ørnen som suste langs skogkanten, virkelig noe av det fineste jeg har sett i hele mitt liv. Men det er noe som truer idyllen her. Et prosjekt som hører hjemme i en tid da byen min så slik ut. Vi snakker om Hordfast. Et gigantisk motorveiprosjekt som vil rasere naturområder med sjelden regnskog, utrydningstruede arter, furuskog, myr og ikke minst en nydelig skjærgård. Verdens høyeste brotårn i sitt slag. Det blir ikke det samme med drønnet fra 14 000 biler i døgnet. Hva er greien med å bruke nesten 40 milliarder kroner på å femdoble trafikken inn til byen? Her gjør vi jo alt vi kan for å få ned biltrafikken. Kommer et sånt prosjekt som dette gjennom, så kan noen fineste naturen jeg har sett i hele mitt liv bli ødelagt for alltid. Jeg har ikke tenkt å la dette skje. Bli med og kjempe mot Hordfast.